kommer fra deg fra Jesu navn. Og jeg befaler deg smerte i beinet hans. Gå i Jesu navn. Han beveger beinet nå. Han skal ikke ha mer vondt i Jesu navn. Kjenn etter. Amen. Kjenn etter. Kjenn etter. I Jesu navn. Jeg befaler resten av smerten å gå. For du elsker ham, Jesu. Amen. Kjenn etter. Danser. Amen. Jesus elsker dere så masse. Helt utrolig. Halleluja. Lykke, ja. Jeg venter av deg. Jeg ber om lykke. Jeg vil sikre seg far over henne i Jesu navn. Jeg ber far at du bare bryter av forfallet, så ulykken kommer ikke nær henne, far, i Jesu navn. Bring henne på gode veier fremover, far. Avsett folk, dårlige folk i hennes liv, men følg bare riktige folk inn i hennes liv, så kan du løfte henne i utdannelse, karriere og arbeidsliv i fremtiden. I Jesu navn. Amen. Ja, vi har tatt bilde. Den tar bilde. Er det der, ja? Sånn, ja. Amen. Dere må få bibler, sier Levi. Vask meg rein med ditt blod. Takk, Jesus, du døde på korset. Stå opp igjen fra de døde. Flytte inn i mitt hjerte, Jesus. Forandre mitt liv helt. Hellige ånd. Flytt inn i mitt hjerte. Lede meg nærmere Jesus. Takk, himmelske far. Takk, himmelske far. Nå er jeg frelst. Amen, glemmer! Veldig bra. Hei, hei. Skulle dere ha Bibelen, du da? Ja, takk. Det er sånn signerte. Det er bare to bøker av Bibelen. Okay. Halleluja. Få lov til å få presse meg til dere også. Det er veldig viktig for meg å gjøre det. Takk, Jesus, du døde på korset. Takk, Jesus, du døde på korset. Stå opp igjen fra de døde. Du står opp igjen fra de døde. Flytt inn i mitt hjerte, Jesus. Inn i mitt hjerte, Jesus. Forandre mitt liv helt. Forandre mitt liv helt. Hellige ånd. Hellige ånd. Flytt inn i mitt hjerte. Flytt inn i mitt hjerte. Lede meg nærmere Jesus. Lede meg nærmere Jesus. Takk, himmelske far. Takk, himmelske far. Nå er jeg frelst. Amen. Amen. Merket dere forskjell? Jeg merker forskjell. Halleluja. Nå har Jesus flyttet inn i hjertet deres. Hvorfor vi ber frelsesbønn? Ah, fordi at du er en ånd, og så har du en sjel, og så bor du i en kropp. Kroppen, når den dør, så går den i grava, og du har ikke den kroppen. Det er bare tomme kropp her på kirkegård. Alle du som bodde i kroppen, de skal inn i evigheten, og nå er det her nå. Så du må ha Jesus som er det gratis for deg. For alle de som ikke vil ha Jesus, så tenker Gud, ok, du vil ha meg heller. Ja, da vil ikke jeg ha dem. Så nå jeg tar imot Jesus, jeg tar imot Gud. Han åpner perleport for oss som vi kommer inn i himmelen.
Ja, det er det.